til Gunnis englestrikk. Flyttet meg ut I dag. Ut I grillhuken min. Det nok flere podcaster herifra etter hvert. Dette en strikkepodcast. Så hvis du glad I å strikke, hekle, ja, litt håndarbeid generelt, så hjertelig velkommen til å være med meg. Ja, en time eller to. Jeg tror ikke det blir så langt I dag, vi får se. Ja, jeg heter I hvert fall Gunni Ren, eller Gunni. 46 år, bor I Gransherad, Telemark. Har en datter på 16, som bor borte på skole, men som hjemme nå I ventekarantene, heter det vel. Men nå har de tatt påskeferie da. Så jeg var og hentet opp på Ulefoss I går. Hadde lyst til å ta dere med ut I dag. Fordi at det jo snart påske. Så vi har begynt påskeferien litt tidlig med at hun allerede hjemme. Vært hjemme siden før helga faktisk, fra torsdag I forrige uke. Altså en hel uke, for I dag det torsdag den 24. 5. mars. Ja. Jeg må si selvfølgelig hjertelig velkommen til alle nye seere og alle gamle, jeg liker ikke å kalle dere gamle, dere som har vært der. Jeg jo veldig ny selv, nye podcaster. Men kjempekoselig at dere vil være med meg og følge meg og få masse abonnenter. Og så ikke minst alle de fantastisk flotte kommentarene dere kommer med etter hver episode. Jeg blir så... Altså, jeg vet vi sier det hver gang, men ta det til dere. Det betyr utrolig mye, uansett om dere bare sier hei eller, ja, eller skriv. Åh, det så mange som skriver så lange, fine, koselige kommentarer, og det varmer. Det varmer veldig. Så tusen hjertelig takk. Og så vet jeg jo at jeg med alle andre har sagt det her med at kommentarer blir borte. Jeg vet ikke om det kan ha med at Google, det her går vel automatisk, og om det går på norsk eller om det, men at den luker ut noen ord eller, I hvert fall to ganger har det skjedd på samme person, men jeg prøver å finne, jeg tror du heter Strikkehege. To ganger har du kommentert, og jeg har ikke fått svart, og jeg har ikke prøvd å finne deg på Instagram, for jeg har funnet noen av dem som har blitt borte på Instagram og skrevet inn til dere at kommentarene har blitt borte. Men det ikke så lett å finne. Så hvis du Strikkehege ikke får en kommentar eller et hjerte eller noe, jeg kommenterer de fleste, eller jeg skal kommentere alle, I hvert fall under nå de... Ikke når jeg hadde giveaway, så gjorde jeg ikke det. Men nå har jeg fått vite at det kan man gjøre da også, egentlig. For man kan bare sortere ut når man skal trekke. Og, ja. Men I hvert fall... Så hadde jeg bare en sånn liten idé I lufta, og jeg har så mye rart I hodet. At kanskje hvis dere begynner med å skrive... Hvis jeg kommenterer, for eksempel, og så skriver jeg mitt navn, altså Instagram-kontoen min, for da kan jeg finne dere der og gi beskjed at nå ble det ikke, spesielt på giveaway, for at jeg synes det da det spesielt trasig at dere tror dere med på trekning, og så dere ikke det. Ja. Men for dere kan ikke gjøre det på slutten, for at den ser vi ikke. Vi ser kanskje bare akkurat navnet og litt til å begynne med. Det var bare en idé. Jeg vet ikke om det kan være. Ja, jeg ser at det blåser litt her, så kommer det litt sånn greier I lufta, det fra bålet. Jeg sitter rett ved siden av et bål her. Jeg skal ta litt bilder, enten har dere sett det I introen, eller så får dere se det etter hvert. Jeg håper ikke den vind og knittrelyden fra bålet, men det jo bare kos. Jeg elsker det. Men jeg håper ikke det forstyrrer. At dere ikke hører hva jeg sier. Jeg prøver å prate både høyt og tydelig, og så vi får se. Jeg håper det. Jeg tror det blir. Jeg prøver tatt noen ganger, og det har gått veldig bra. Ja,
hopper litt fram og tilbake, men i alle fall det med de kommentarene, ja, det er veldig trist, for vi synes vi har lyst til å kommentere tilbake, og lyst til å si takk, og lyst til å gi et hjerte, men uansett, hvis du ikke får et hjerte etter kort tid, så send en kommentar på nytt, eller se, jeg tror du kan bla nedover og se at kommentaren din ikke der, og da kan man skrive den på nytt, og bare se at jeg har sagt det jeg skulle. Ja. I hvert fall så hadde jo jeg var jo litt stresset sist, fordi at jeg synes jo episoden var så lang. Jeg skal ikke tjate mer om det i dag. Men jeg var sånn kjempenervøs. Det var jo 2 små timer, 1 time og 58 eller noe sånt. Men jeg fikk så mye gode tilbakemeldinger at det mange som liker lange episoder. Så det er jo veldig, veldig koselig. Jeg skal nok ikke lage så lange, tror jeg. Jeg elsker selv lange episoder. Åh, kan sitte med en kopp te og strikketøy og se på en strikkepodcast da. Ja, jeg ser nesten ikke på TV, så strikkepodcast for meg, så det er TV-en, TV-tiden min. Så, men jeg ser at jeg har fått 2 tommler ned på den forrige episoden, om det er for at den er for lang eller om, ja. Den blir som den blir. Sånn er det. Yes. Det er ikke så veldig lenge siden jeg podda sist. Det var 13. mars, var det der jeg fant ut. Det var 11 dager siden, så det er jo litt begrenset hva jeg har da, men litt har jeg jo. Men først skal jeg si hvor dere finner meg. Dere finner meg på Instagram. Nå har jeg laget en egen bruker på Gunnis Englestrikk podcast heter den. Og så har jeg også den siden som jeg har hatt hele tiden, som er Gunnis Knitting Soul. Skriver under her. Og så på den, dere må gjerne følge meg på begge, for den ene legger jeg litt både syting og litt kanskje mer, ja, litt ute og litt om meg da, og mens den andre blir mer sånn ren strikking og til podcasten. Men følg meg gjerne på begge. Og på Ravelry så har jeg gruppa, eller så heter jeg også Gunnis Englestrikk, og så er gruppa som heter Gunnis Englestrikk podcast. Vær gjerne med meg der. Det har jo skjedd litt der i det siste. Jeg hadde en samstrikk med kjempe respons. Det skal vi ta litt etter hvert. Jeg kjører en bil, jeg har en vei her som at kan hende det blir litt billyder, og så går det en del folk, for det er litt sånn tursti forbi her. Kan hende det går litt folk, så hvis jeg vinker så skjønner dere at da går det folk, eller roper hei. Så er det folk jeg kjenner som går forbi. Men sånn er det å være ute. Ta man det litt på sparket, ta man det litt som det. Jeg må jo ha jukselapp, for jeg er jo ikke så rutinert. Dette er jo bare forresten episode 4. Så rutinen er ikke helt på plass enda, men det kommer. Ja, jeg hadde lyst til å snakke litt om, begynne litt med om det her med strikkinga. Hva det som gjør hele prosessen og hele, hva det som gjør at det er så, at vi er så mange som er så oppslukt i det. Også er vi jo forskjellige. Jeg vet at mange deler det i 2 forskjellige, eller i 2 P-er. I prosess og produkt. Men jeg har egentlig 3 P-er. For meg så er begynner det med planlegging. Planleggingen for meg er veldig stor. Det kommer jo an på hva jeg skal planlegge. Det er jo både store prosjekt og små prosjekt. Men for meg så er det 3 P-er. Det er planlegging, prosess og produkt. Og så har jeg prøvd liksom å dele det i hvor mye, så skal jeg si 100%, et prosjekt er 100% selvfølgelig, og hvor mye, mange prosent er like planlegging og prosess og produkt. Og det er jo selvfølgelig også forskjellig fra prosjekt til prosjekt. Men for det meste så planleggingen for meg er, altså det gir meg så mye glede det her å sitte og tenke ut, finne mønster, leite, finne garn, når du liksom har
landet på det prosjektet du skal, før prosessen, som jeg kaller, jeg tenker at prosessen begynner i det jeg legger opp, da begynner prosessen min. Kanskje noen tenker at prosessen er planlegging også, men for meg så er det tredelt. Og jeg vil komme til å tenke litt på det nå, at prosessen for meg tror jeg veier 40% faktisk. Så morsomt synes jeg det å planlegge. Og så er det kanskje 30-30 de andre. Eller, ja, jeg synes jo ofte at planlegging og prosessen er kanskje 40-40, og så produktet 20. Det kommer jo på hvor fornøyd man blir med produktet, men når jeg er ferdig med det, så er det jo på neste, liksom. Så, ja. Ja. Kommenter gjerne under hva dere tenker i forhold til prosess og eller planlegging, prosess og produkt. Deres prosentandel i forhold til de tre. Jeg fikk en kommentar. Jeg burde huske hva hun heter. Hun har kommentert masse. Men hun kommenterte under forrige video at liksom, hun likte lange episoder, men bakdelen med lange episoder er jo det at man glemmer jo, man kommenterer jo gjerne ikke underveis, man kommenterer jo til slutt, og da har man jo glemt på begynnelsen hva man hadde tenkt å si, hva man skulle kommentere. Så da så får jeg ha en notatblokk ved siden av, men det bruker faktisk jeg å ha av og til, hvis jeg, eller veldig ofte så har jeg det ved siden av meg når jeg ser podcast, hvis jeg vil skrive ned noen mønster, noen garn, ideer, ja. Så får jeg ha en notatblokk ved siden av dere og så notere ned, hvis dere, men det hadde vært litt artig å, hva dere tenker i forhold til, ja, de tre P-ene. Da skal jeg gå over på det. Ja, det handler jo om strikking, det også. Jeg har bare lyst til å vinkle litt, at man kan, jeg liker å reflektere over, ja, hva jeg gjør, og hvorfor jeg synes det, hvorfor jeg liker det, og, ja, er nok en liten, jeg tenker, er nok det. Da, hva har jeg på meg? Da er jeg blitt ferdig med Sonraen min, det er jo Jennifer Steingass som har designet den, jeg tror jeg er jo tysk, burde jeg jo ha sjekket, men i hvert fall, så hvordan det Sonraen uttales, det er jeg usikker på. Kjempefornøyd. Jeg ser også så blir jeg å legge inn en video hvis jeg får til å filme, men jeg kan ryse meg, skal du se. Utrolig fornøyd, den er strikket i droppsnor. Og det er jo litt alpakka, er det 45% alpakka, og ja, eski der, jeg husker aldri. Kjempe fornøyd. Nesten følt mønstret. Jeg snakket litt sist om hun Sara i Garnhervan, som når hun deler her, at hun tar litt mer foran enn bak, og det gjorde jeg på den her, så den er 10 masker mer foran. 10, jeg tror det var 10. Enn bak, for det er jo foran man trenger det. Det er jo her man er stor. Man trenger det jo ikke bak. Nå har jeg ikke strikket med det her garnet før, så jeg vet ikke om det har noen effekt. Men jeg føler vel egentlig at det kanskje kan være smart. Ofte så blir det jo mye her. Om det er det fordi at det er... Jeg tenker at jeg skal gjøre det på de neste genserne og jakkene strikker, så kan jeg se om det... Jeg tror jo det er jo naturlig at jeg føler at det er naturlig å gjøre det. Så det har jeg prøvd på den her. Ja, hva mer skal jeg si om den? Utrolig deilig. Jeg synes jo til at det er liksom alpakka i det, så synes jeg faktisk det blir ganske jevnt. Nå vasket jeg den, eller skjølte den opp i går. Og la den til tørk, så den er egentlig bare sånn litt, så vidt akkurat tørka. Jeg var litt redd for at jeg skulle sitte her med våt, ute med våt genser, men det slapp jeg. Den er tørka. Så synes den ble veldig, det var ganske, ja, ikke sånn, ikke kjempekrøllet, men det var litt, det ble bra mye slettere og finere mønstre også.
Jeg skal ikke si at den kjappstrikka, for det var den ikke. Ikke det her i hvert fall. Det var mye lange trådsprang, og ja, måtte følge med og tenke veldig. Og, ja. Men når det var gjort, så var det jo bare rett ned, og da strikka den nok litt kortere enn det den skal være. Jeg er ikke så glad i når den blir for lang. Jeg liker å ha den akkurat til. Og også med at jeg vet at det er alpakka som kanskje siger litt. Jeg dro litt godt i den når jeg skjølte den opp og fikk den sånn. Så den ble i kjempefin lengde, og armene også. Strikka jeg nok litt kortere enn det jeg tenkte at de skulle prøve det, så var den litt kortere. Fordi at jeg vet at den at det kan sige litt. Jeg var litt usikker på om jeg skulle strikke det her på armene. For jeg synes av og til at det blir så fint når det er så mye mønster her, men jeg angrer ikke et sekund. Jeg synes det ble råfint. Superfornøyd. Og så myk og god og deilig. Droppsnor synes jeg, ja, det har åpnet mine øyne i hvert fall med jeg har ikke prøvd å strikke jakke i det, men i hvert fall på genser, så synes jeg det var kjempe, litt sånn vid i halsen, kjenner det kan hende at det tar også å hekle en, for den var ikke så vid egentlig. Det er også når jeg skjølte den opp, så ble den litt videre. Kan det hende at jeg hekler en kant for å få stramme den litt opp. Men alt i alt super, super fornøyd. Ja, droppsnor. Jeg må bla litt om her i mine notater. Den hvite er farge 01, og den gule er 18. I droppsnor. Jeg strikket dem på 3 på rangborden og 3,5. Var det stod i oppskriften, da hadde jeg brukt et annet garn som jeg egentlig ikke kjente til. Men jeg hadde vel egentlig ganske sånn, jeg prøver å strikke jo ikke prøvelapp. Så det er egentlig litt tynnere, det her garnet. Så jeg burde nok ha strikket den på 2,5 og 3. Den er litt sånn bløt i, så jeg kunne nok ha strikket den på et halvt nummer mindre. 2,5 og 3 i stedet for 3 og 3,5. Så hvis jeg skal strikke flere sånne droppsnor, genser eller jakka, så blir det i det. Jeg strikket den i størrelse E. Og da tok jeg egentlig bare utgangspunkt i, det snør ikke, det er bare litt fra bålet. Tok jeg utgangspunkt i den loppa kofta i forhold til hvor mange masker jeg hadde, og ja, regnet meg litt ut ifra det. Så jeg synes at den passer veldig bra. Ble veldig passelig. Litt stor her kanskje. Men må jo ha litt, ja. Jeg håper ikke den stiger så veldig. Om den. Var det bare det jeg hadde ferdig? Ja, den her har tatt veldig. Jeg vet ikke om dere husker sist, så var jeg kommet. Jeg skulle egentlig henge på en markør her, tenkte jeg. Nei, en sånn framgangsmarkør, ja. Jeg var kommet hit, og det er 11 dager siden sist jeg podda. Så den her har fått mye kjærlighet. Og pluss at jeg har gjort ferdig, ja, jeg har en ferdig ting til, og det er jo den stølengenseren, litt røyk i øynene, ja. Stølengenseren som jeg har holdt på med, den ble også ferdig, det bildet der, den har jeg levert, passet perfekt, han ble super, super fornøyd med den, og da, jeg bestilte jo en sånn garnpakke fra strikkemekka. Og da bestilte jeg egentlig det garnet som skulle være, og jeg strikket den egentlig lengre på armene, og strikket den størrelsen den skulle, og så det, jeg har utrolig mye garn igjen. Det var rikelig med garn. Det her har jeg ikke begynt på enda, så har jeg bitte litt innan til inne. Så jeg må se om jeg må, jeg er jo litt sånn allergisk mot rester, eller jeg liker å bruke opp det når jeg har strikket med det, så liker jeg å bruke det opp, men jeg tror å strikke lua av det her kan bli litt tjukt, jeg tror ikke, jeg tenkte på at det er han hvis han vil ha lua til, men kanskje en hals, det vil han kanskje ha, når han jobber mye ute i skogen.
en hals eller vått da. Det er jo 100% ull, så den kan jo toves litt, kanskje. Så det... Jeg var i hvert fall ferdig med det. To store prosjekter. Det var bare to ting ferdig, men to store. Så jeg synes egentlig at jeg har jo strikket litt. Jeg har jo strikket på litt annet også. Jeg hadde jo 8 ferdige... Nei, ikke ferdige. 8 pågående sist. Og to som jeg har felt av. Lurer på hvor mange pågående jeg har da. Det er jo egentlig et godt, enkelt regnestykke, burde det være. Ja, det er kosekoppen min igjen. Må jo ha, nå er det jo nesten påske, så da må vi ha gult. Ja, pågående på pinnene. Jeg burde jo ha da bare 6. Ikke det, vet du. Det er nesten ikke vits å ta opp. Det her har jeg vist dere før. Ikke skjedd en dritt på. Vet ikke hvorfor. Jeg vil jo ha den ferdig. Den tror jeg blir kjempedeilig. Det er jo de sokkene som er bare inspirert av loppa, rett og slett. Og så er det jo de struktursokkene. For jeg er jo med i samstrikken til OE i Hennigheimen. Det ikke blir noe lenger enn sist. Også stryker i Drops Nord. Det er Carina Ballerina sin I See You Socks. Love You Socks. Jeg skriver det her. I See You Socks. Nei. I Love You Socks. Du har lest det her. Så den må være ferdig nå. Nei, den har jeg egentlig faktisk ut april. Det er sikkert derfor det blir liggende, så jeg må ikke bli ferdig med det, og da er det liksom ikke som hast. Og så hadde jeg jo veldig lyst til å bli ferdig med den her da. Det var liksom til den samstrikken som jeg hadde, hadde jeg jo lyst til å få den ferdig til, men den ble ferdig i går kveld, så jeg var jo da ikke innenfor fristen. Men jeg kunne jo ikke legge det inn uansett, så da var vel innenfor når jeg har den på i dag, er det ikke det? Det neste som skal få masse kjærlighet nå, det er den her som jeg har. Det har jeg også snakket om sist. Det har jeg ikke heller strikket noe på sist, fordi at jeg ville ha ferdig den her sonraen min. Så her er et chunky dahlia med Lene Holm Samse, som da nå kommer til å bli min kjærlighet. Jeg har noen ting til som jeg må ha ferdig. Det er strikket i Drops Air, farge 19. Nydelig, skal vi se om vi klarer å få den litt mer fram her ute i dagslyset. Ser veldig mørk ut på skjermen. Er nok ikke så mørk. Veldig, veldig, veldig fint. Jeg elsker bållukt, så det blir jo veldig morsomt nå når jeg har tatt ut alt av strikketøy. Så nå, når jeg skal strikke fremover, så kan jeg jo bare sitte og sniffe inn bållukt. For jeg føler at jeg sitter ute og båler hver dag. Bra, Britt! Så den var heller ikke skjedd noe på siden sist. Og så var det jo den hekla teppet. Så ikke mas om det hver gang. Jo, jeg skal det. I hvert fall hvis det har skjedd noe. Det har faktisk skjedd noe her. Ikke alvorlig mye, men jeg har heklet litt grønt på noen av de lappene som jeg hadde ferdig. Det vokser litt og litt. Det tar litt, så å si hver dag har jeg heklet litt. I hvert fall en sånn grønn runde på en lapp. Så da blir det jo til slutt. Vil det jo vokse seg fram noe. Det var nummer 4. Og så holdt jeg jo på den her lange historien om denne genseren. Hvordan? Jeg ville jo ha en gul genser. Gul og hvit genser. Og da hadde jeg jo en liten historie sist med den telemarksgenseren som jeg hadde lyst til å strikke. Og ja, masse frem og tilbake. Fikk ikke mønster. Og, ja.
Og da begynte jeg jo liksom på en hals, jeg skulle begynne fra en genser, begynne på en genser ovenifra og ned, som jeg bare... Så da strikket jeg jo en hals. Jeg strikket ikke veldig mye på den siden sist. Der har jeg en liten rock med maskemarkør. Så jeg strikket, ja, siden sist jeg strikket det, så jeg begynte å ta ut, sånn at den skal være sånn at den skal kunne ligge. Og da tenker jeg at jeg skal ha den såpass at jeg kan ha den liksom under den her, eller hvis den blir fin at man kan ha over, sånn at hvis man er, man kan ha en sånn deilig, at det blir, da blir det jo en høyhalsa genser plutselig, og det tenker jeg kan kanskje bli litt, kan man velge om man vil ha høyhalsa, eller sånn litt sånn finere hals. Så den, den blir ikke noe mønster, tatt rett ut av luften. Og også da selvfølgelig strikket i det her med droppsnor som, som denne genseren strikket i. Igjen, kjempedeilig. Så tusen takk Bente i Safransaks for du har jo strakket, ja. Du har jo snakket så varmt om droppsnor, og foreløpig så følger jeg deg veldig i det garnvalget. Synes det er veldig deilig. Kjempefornøyd. Holle har jo kjøpt en del, så jeg holder på å strikke litt forskjellig i det. Men, det her er det også vist dere egentlig flere ganger, men her har det faktisk skjedd litt. Det er jo den samme, herreverden hvor mye krøll jeg hadde på tunga i dag. Samstrikken til hun, Nina i Den glade tråd. Hun har jo det her med Vertices Unite til Steven West. Det begynner jo, det er klokk, det tikker jo litt på den klokka der. For det skal være ferdig nå 31. mars. Nå har jeg bare en, den her er strikket siden sist. Der er jo den store, se om jeg klarer å vise. Den store i grønn og beige her er nummer 1, så var vel kanskje den gule der nummer 2. Vet du hva, jeg tør ikke å si helt sikkert, men i hvert fall, der mener jeg var 5. Og her er nå... Ja, jeg skal, når jeg er ferdig med det skal jeg forklare dere, men her er i hvert fall nest siste. Det skal en del til. En del til ut her. Det som skal skrå ut her. Så det, da blir det siste delen. Så det blir jo et ganske deilig sjal. Det burde jo ha det i dag når jeg sitter ute. Så da skal jeg strikke det. Det er jo ganske kjapt den der siste. Men så er det jo da 3 meter eller pluss i i-kord rundt. Det er ikke like kjapt. Så derfor så føler jeg at jeg har litt dårlig tid. Garn og sånn, det står på Ravelry, og så kan jeg ta det når den er ferdig. Den bør jo være ferdig til neste gang, for da er fristen gått ut. Hvis jeg bestemmer meg for noe, så kan det hende at den er det. Hvis jeg ikke plages veldig med i-korden eller noe, ja. Så det var også en ting, da vi kommer til 6. Og så er jeg jo med i en samstrikk til, hvor vanskelig det var å si samstrikk i dag. En samstrikk til. Ta meg til, kanskje det hjelper. Jeg er jo med i den her brytstrikken her sin samstrikk. Og det er vottesamstrikken. Skulle jo, det her var jo et prosjekt, et planlagt prosjekt sist som jeg ikke var begynt på. Så det her har jeg jo begynt på siden sist. Jeg skulle jo ikke begynne på noe. Men eller, det her måtte jeg jo egentlig, for det skal være ferdig nå til 31. mars. Så det måtte jeg jo begynne på. Da er det Nye veier med Kate Design. Norway Kate, det heter vel på Instagram. Og så er det jo det garnet som jeg har kjøpt i bøtter og spanna. Mangler tomler. Og det var rett og slett, jeg skulle strikke dem ferdig her en kveld. Så tok jeg opp strikkeveska og tok opp garnet, og nå skal jeg ta og ordne de her tomlene. Det lå jo ikke noen strikkepinner. Jeg var jo sikker på at de lå oppi der, og skjønte ikke. Åh, så ble jeg bare irritert, og så la jeg dem fra meg, og så
begynte jeg på, nei, begynte ikke på noe nytt, så strikker jeg vel på noe annet. Så da fortsetter jeg sikkert på den her. For jeg tenkte at jeg skal ha et til prosjekt ferdig. Men det rakk jeg ikke, for jeg fant ikke pinnene. Jeg har jo flere, men det var sånn sett pinner, for jeg har ikke... Åh, litt tårer i øynene, for det kom litt røyk. Jeg har ikke dem i... Jeg har, tror ikke jeg har i fire, eller det er fire og en halv dem strikkes på. Jeg har ikke det i sånn 1,20 pinne, og dermed så... Ja, ble de ikke ferdige. Men det strikkes jo i det her... Pretty Print. Ullgarn er fra... Det er jo Gjesdal. Kjøp på Sparkjøp. Glemt å si det, tror jeg. Jeg har jo snakket om det før, men jeg lurer på om det var faktisk 20 eller 30 prosent på det garnet da. Så det er jo sånne 100 grams nøster. Og de tror jeg kostet på tilbud da 55-70 grunner. Så det var jo ganske grei pris på dem også. Og det hvite jeg bruker er nei, det var jo liksom, det er Vams. Vamsgarn. Rauma. Rauma Vams. Farge 001. Og de gikk egentlig veldig fint sammen. Det er litt, litt Vamsen er nok litt tjukkere. Men jeg har jo det her, den var ikke egentlig den fletta. Jeg må jo gjøre noe annet med mønstrene. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare synes det er kjedelig å strikke dem akkurat sånn som dem, det står på mønstret. Og synes det ble kjempefint med det selvstripende skarnet. Og egentlig litt, ja, jeg målte litt opp at de skulle bli lik. Men jeg synes det var vanskelig, for at det går så sakte den der, så finner ikke jeg egentlig akkurat. Men jeg synes jeg traff ganske bra. Jeg synes det ble kjempefint med den der fletta. Det var litt artig, for den ble liksom akkurat på det gule. Det ble en sånn gul flette. Se her. Fra Terjes mynt. Bruker jeg til, som bare til... Jeg tror ikke jeg har målt noe på den her, at jeg brukte den, men bruker den som maskemarkør. Veldig glad i dem. Bruker dem... Jeg brukte dem egentlig nå som motivator, kan man si det. Ikke bare framgangsmarkør, men motivatormarkør. Når du strikker på det her, og du liksom, ofte er jo, det går jo ganske radig. Men når du skal liksom strikke både bolen rett og det her rett, og liksom her skal du vente til du skal hit. Og så har jeg bestemt meg at, for at jeg blir liksom lei av å strikke på bare det liksom time etter time, hvis jeg sitter, hvis jeg har, ja, 3-4-5 timer på en dag å strikke. Og så skal jeg sitte og bare strikke gult og gult og gult og gult, og det blir litt sånn, må jeg ha noe annet. Og der har jeg hengt inn på, liksom der jeg har vært. Og så tenkte jeg, nei, nå skal du strikke 3 centimeter eller 4 centimeter, og så kan du strikke på noe annet. Så det har jeg gjort, målt at jeg skal strikke så og så langt. Og så når jeg skulle strikke vrangborden nede her, så hang jeg den på, og så slapp jeg liksom å finne fram målbanen. Da hang den som framgangsmarkør, og så målte jeg jo bare etter hvert. Det skulle være 2,5, men jeg tror jeg tok den 3. Jeg ville ha den litt lengre. Da hadde jeg jo for hver gang, så målte jeg jo da. Åh, love it. Elsker dem. Tusen takk, Terje, for jeg synes de ble geniale, og håper andre også synes det. Jeg synes de er fantastisk. Det var nummer 7. Da er jeg jo egentlig kommet over en av dem som jeg hadde sist. Men det var jo den ene nye jeg la opp, var jo den, de våttene da. Det var jo planlagt opplegging. Og en til planlagt som jeg hadde på planen sist, det var hos, Britt har jo sånne podcast, den er så lang, podcast designer samstrikk. Så det er liksom dem som lager podcast og designer. Så hun og Britt velger designer, og vi velger selv mønster ifra den designen. Og den her, og det er 2 måneder, så den trenger ikke være ferdig nå. Har jeg også til ut april.
Så da har jeg valgt, eller da er det garnbutikken Fortuna, og da har jeg valgt, jeg skulle sjekke det, men jeg lurer på om det heter Regina Sjale, av Ellen Bergstrønning i garnbutikken Fortuna. Jeg fikk jo sist, hadde fått hos ei på, eller to, på Husfliden, fikk jeg de her to, som jeg snakket om at jeg hadde lyst til å strikke et sjal av. Nå har jeg begynt bare med den, så jeg får se om jeg putter inn den. Det er ikke sikkert jeg trenger det. Men her har jeg i hvert fall begynt. Det er jo så artig med de fargene. Akkurat de her er liksom ikke... Ja, det er jo mine farger for all del. Men det var liksom ikke så spennende, så jeg gleder meg liksom til jeg kommer inn til... Det er jo masse forskjellig. Kommer inn til både turkis og grønn og lilla og... Så det blir... Det tror jeg blir bra. Det måtte jeg legge opp. Jeg var skitlei av... Åh, det var litt tungt å strikke det her. Det var 330 masker, tror jeg, eller noe sånt. Og med mønster på hver pinne, og... Ja, med mye lange trådsprang. Og det var bare sånn... Den kvelden så vel på et eller annet, som jeg tenkte at det her klarer jeg ikke å konsentrere meg om akkurat nå. Og da ble det... I stedet for å ta opp noe av det jeg hadde, så ble det det. Nei, det var på baksiden. Men jeg tror det blir fint. Strikker på pinne 4,5. Tror jeg. Ja. Det blir dere å se flere ganger, for det blir ikke ferdig med det første. Men det skal være ferdig til første... Nei, til ut april. Da var det nummer 8. Og så sa jo jeg sist at ja, men hvis jeg får besøk og sånn, så kan jeg jo hekle, eller da kan jeg jo, ja, jeg trenger ikke å legge opp noe nytt. Så fikk jeg jo besøk, vi skulle sitte her ute i grillhuken og ta en kaffe og prate litt. Og, så tenkte jeg, jeg må jo bare ha noe sånn kjapt på pinnene, sånn at jeg ikke trenger å, jeg kunne ikke det sjale, for da var det akkurat begynt, så jeg måtte følge veldig med de økningene, og jeg var bare helt akkurat, strikket bare sånn, så det gikk ikke, og de våttene det kunne jeg heller ikke, for da var jeg jo, det var mønster, og nei, jeg måtte ha noe som jeg ikke trengte, og jeg kunne jo hekle, for det jeg sa jeg skulle, jeg hadde jo ikke lyst til det akkurat da. Og så har jeg jo snakket om det her garnet, Pretty Print garnet, som jeg strikket den genseren som jeg hadde ferdig sist, og den lua, og som jeg også strikket de våttene i denne. Så fant jeg ut at skulle jeg lage opp noen, og der snakket jeg egentlig om at jeg skulle ha det garnet i de våttene i lag med, men jeg ombestemte meg. Jeg ville heller ha dem i sokka, for jeg tror det her er jo bare 100% ull. Det skal bli kanskje litt mer slitestert, og så skal jeg ha, jeg sitter ofte her i grillhuggen, jeg sitter nå også faktisk i kortbukset. Min kortbuksesesong begynte i går forleden dag. Her, når det, medan det blir sol, litt varme, da hiver jeg på kortbuksa. Da går jeg egentlig nesten i kortbuksa helt frem til, jeg vet ikke, langt ut på høsten. Når det første snøen kommer nesten. I hvert fall, og da er det godt med sånne litt gode sokker som jeg kan dra litt opp på leggen, og så kan jeg ta dem ned hvis jeg trenger, sånn at det skal bli ordentlig gode. Og der er jo de strikkepinnene til tommelen til tommelene, de er jo her, kommer jeg jo på litt senere, sånn at, og da synes jeg det er deilig med sånne korte til når jeg skal strikke tommler, sånn at da må den her bli ferdig først før de våttene, og de jeg tror jeg har noen andre pinner sikkert som jeg kan ta over på de her. Men det er ikke noe mønster. Jeg har bare lagt opp 48 masker, tror jeg. Tenkte at jeg skal ta inn litt når jeg kommer ned, men jeg tenkte at jeg skal ha skaftet sikkert ja, sånn kanskje før jeg begynner med hælen. Det skal bli sånne ordentlig lange, gode raggsokker, eller ullsokker, som vi kaller det. Ja, da var vi oppe i 9 pågående prosjekt. 8 sist og 9 nå. Og jeg er ferdig med 2.
regnestykket kommer aldri til å gå opp. Men jeg lurer på om det var Kristin i Frøken K som snakket om det her med, og flere som har tatt opp det med, at strikking, det skal jo være, det skal jo være lystbetont. Det skal jo være kos. Hvis det er noe jeg må ha ferdig, og det samme når jeg syr, eller noe jeg, hvis det er sånn press på meg, da forsvinner gleden. Og da, nei. Jeg vil ha at det skal være kos, det skal være lystbetont, rett og slett. Så hvis, hvis det er noe jeg ikke har lyst til å strikke på en dag, da legger jeg opp noe ennå. Og så, selvfølgelig noe jeg må ha ferdig, så får jeg det ferdig. Sånn som den her, den vil jeg ha, men det vil jeg også ha ferdig da. Så den var jo, jeg var litt, jeg må innrømme at jeg var litt kjell, eller var litt lei på slutten. Men sånn er det jo. At av og til må man gjøre ting. Eller jeg måtte jo ikke, men jeg ville det. Som sist også, som når du har så mye på pinnen, så bør vel egentlig ikke ha noen planer. På lappen min på planen, som punkt nummer 1, så står det «Gjør ferdig ting». Med store bokstaver og utropstegn bak. Og det skal jeg. Nå er det jo det her... nå har jeg jo gjort ferdig to store ting. Jeg har jo ikke... Den Dahlia-genseren er jo... Det er jo en genser, men det er jo så tjukke pinner. At den går jo mye fortere. Så... Jeg tror til neste gang så har jeg litt mer småstrikk ferdig. Jeg fikk jo også inn sist... jeg liker jo å bruke opp ting etter hvert som jeg får det eller kjøper det. Så måtte jeg jo finne... Jeg fikk jo det her. Triplex-garnet, som jeg synes var litt artig. Som jeg hadde lyst til å finne på et prosjekt med. Nå har jeg to genser, så jeg føler ikke at jeg trenger det. Og svart er ikke egentlig helt min. Og så poppet den opp i hodet her en dag. Jeg satt og strikket sikkert på noe annet. Da var den prosessen igjen med å planlegge og se fremover. Og, ja, finne ut. Jeg har jo snakket om i episode 1 eller 2 at jeg hadde planlagt, eller at jeg hadde lyst til å strikke en mamma look. Og det er jo hun, Therese i Garn og Ullprat, som har en samstrikk på det. Det har jeg ikke funnet det riktige garnet. Jeg har ikke visst hva jeg skulle ha. Jeg hadde litt sånn tjukt garn, og så jeg visste ikke hva jeg skulle... Jeg visste ikke hva jeg hadde lyst til å strikke det i. Men nå, den her, jeg vil strikke det i den. Men om det blir ferdig til samstrikken, det må vi se, for det er også 31. mars. Så det er jo da det, de våttene, den i-korden, og eventuelt en mamma look. Vi får se. Men det hadde jo vært litt. Men mamma look blir jo samstrikk eller ikke, så tror jeg det at dette blir en mamma look. Jeg har sett litt på mønster. Jeg så på datteren min, datt innom et dropsmønster, blant annet. Jeg har kanskje sett opp noen bilder her etter hvert som jeg, ja, snakker litt om det. Jeg har ikke funnet akkurat det, det mønstret jeg vil, men for det er under planleggingen da. Det er i planleggingsprosessen enda. Så det blir. Ja. Må liksom lure litt på denne jukselappen min. Sånne lapper har jeg. Fargekoder. Mm. Og så kommer vi til litt inn. Kjørte det naboen forbi. Så da... da datt vi litt ut. Nei, vi tar oss en slurk til. Vi har det jo ikke travelt. Har vi det? Nei, 44 minutter. Bare kos. Mm. Jeg har fått noen meldinger på det. Jeg håper at du lager en lang episode neste gang. Og det er litt, nok litt blandet mening om akkurat det. Jeg kan vise dere de her. Jeg snakket om i første episoden min... Så arvet jeg jo masse sånn perlekreppgarn, som jeg hadde laget masse sittunderlag. Skal vi se om det var riktig vei. Da hekler jeg blant annet de her. Der et.
var där. Det är väl en 2-3 år sedan jag häcklat dem och så sitter på något. Men det är bara helt som en plain hängtråden. Vi är ute. Lite skit ner dem och ligger här i grillhuken. Han låg här hela vintern. Jag har väl en... Ja, jag har tagit bilder ner dem i intron eller så kommer de efterpå. De är väldigt deilige. Häckla och tova. Jag tror heller inte att jag har brukt något mönster på de här. Är väl från eget hode, tror jag. Ja, det är väl bara stava och... Jag har dessvärre inte något mönster på det. Men det tror jag man finner på YouTube kanske. Eller Ravelry eller... Ja. Litt inn. Jag har faktiskt inte köpt så mycket nu. Jag var så glad igår. Jag tänkte, man börjar ju att planlägga den här podden sån. Jag är inte sån som tar akkurat det. Jag är ganska impulsiv, det är jag. Men jag tar jobbar mycket med det i huvudet för det kommer ut så att det är liksom en sån process där jag tänker liksom vad jag ska säga och tänkt satt igår och tänkte att då så har jag inte köpt något och det syns jag ju egentligen. Jag är ju bara glad för. Jag syns ju det är lite bra för jag har ju lust att det är inte det att jag ska slanka men jag liker att bruka det jag har för att då hvis jag har det samma i garnlagret hela tiden så blir jag ju lei av det där det ger mig ingen inspiration. Så jag måste ha liksom lite in men då syns jag att jag måste ha lite ut för att jag får lite in. Så inte det att jag har inte råd att köpa så mycket heller då men jag har köpt lite. Ja, igår så hade jag inte köpt något. Så körde vi då till Ulefoss, hämtade dottern min. Och jag körde istället för att köra eller när vi körde igen så körde vi igenom Bø. Och då körde vi in i Europris för vi skulle ha ja, först biltema för jag måste ha varseltrekant i bilen min för jag hade den på EU-kontroll och det manglade tydligvis. Och så körde vi på Europris för vi skulle ha kattemat. Och då ramlade jag ju in i garn. Det svingte liksom men jag tänkte jag ska ju inte ha något. Men det är lite artigt att se kanske, det var något nytt. Och det var i alla fall det, de har Europris på Notodden nå, men jag känner att de har inte så mycket där. Jag har inte sett det här där i alla fall, jag vet inte om det kommer till nu. Men jag fann det här. Som heter Fluffy. Mohair alpaka. Ser du vad? Där är det ju 38 mohair, ja. 35. Jag ser ju så gott här. Ja, och polyamid. Det är faktiskt otroligt mjukt. Det är ja. Jag borde ju huska vad det kostar. Men det var på 30%, skjønner dere. På 30% på allt garnet. Och sedan jag inte hade prövat det för så tänkte jag det måste jag pröva. Så det ska jag pröva också att ha i lag med ska vi se. Jag köpte ja. Jag tänkte att jag skulle ha i lag med den. De ser ju lite, men jag tror det blir fint nu att få samman. Jag har lust på en kvit lua. En kvit hua. Så jag tror det egentligen kanske kan bli lite fint. Och jag tror det blir väldigt deilig. Alpaka mohair och alpaka garn, det må ju bli. Och så må jag ju ha med en gul lua, selvfølgelig. Så då köpte jag det. Jag köpte den i gul också. Det tror jag blir väldigt fint. Så det är ju kanske lite eller det kan jag kan sätta det på plan. Men tanken är det när jag köpte garn i alla fall att det var till det. Och det är ju ska vi se om jag ser. Jag tror det var ganska 220 meter. 210 meter på är det 50 gram. Bara att jag går tar det. Nej, det är bara 25 gram faktiskt.
Så det tror jeg blir deilig. Kanskje det blir lue til påske. Kanskje det blir påskestrikken din. Inrien, du skulle ikke legge opp til noe. Og så hadde de et annet også her, som er... Den her er jo den her typiske litt sånne tynne... Det jeg skulle vise dere. Den her vanlige litt sånne tynne, sånn tråd... Ja, katt. Lekt med katter. Ganske sånn tynn, den litt vanlige sånn tynn tråd. Så fant jeg den her som heter Maya Alpaka. Som er, den er mye tjukkere. Tjukkere i tråden og mer sånn fluff. Som jeg tenkte da. Den er nå i mine tanker når jeg er ute og handler. Så jeg tenkte kanskje det kunne... Ja, da får det et annet uttrykk. Da blir jo sikkert den veldig, veldig borte. Den blir jo litt borte i fargene i den her med at jeg har den tynne tråden la med den. Men jeg vil jo tro at den forsvinner enda mer når jeg får i la med den der. Morsomt å prøve. Åh, jeg synes det er kjempegøy. Vi får se om det blir kanskje sånn deilige våtter, eller... Jeg tror ikke det. Nå har jeg lua i den her, så jeg tror ikke det blir lua, men... Tøfler, våtter... Det er også faktisk utrolig mykt og godt. Det er litt sånn, det ser ikke så mørkt ut, men det er faktisk litt mørkt i. Og så ser jeg faktisk veldig dårlig. 50% det er akryl i det. Jeg er ikke kjempeglad i det. Det er 50% alpaka og 50% akryl. Men jeg synes det var litt sånn deilig. Jeg kjøpte bare den ene, for jeg hadde bare lyst til å prøve. Så får vi se. Og med at jeg skal bruke opp det her pretty print garnet mitt, så tenkte jeg at det var en god idé på butikken, så får vi se. Og til det hvite her så har jeg en del, jeg har litt handfarget garn, som er litt sånne lyse farger, som jeg har lyst til å strikke meg noe av, så kanskje. Men det er så mykt, at det hvite er mye mykere, ikke mye, men det er litt mykere enn det gule. Så, ja. Men det var det som var inn. Jeg synes ikke det var så verst på... Ok da. 11 dager. Følte at jeg var kjempeflink. Helt til jeg kom på at det faktisk bare var 11 dager. 5-6 nøster med garn. På 11 dager. Ja. Det var det som jeg hadde kjøpt. Og så er jeg noe så heldig å få ting. Og de på husflinn, de er noe så skjønn. Og det er noe de som driver å rydde og ordne og i tingene sine. Og så kom hun med den her, så Gunnarin, vil du ha den her? Det er en sånn... til å ha strikkepinner i. Det er jo mange som har sett den sikkert. Hun sier, det er alt for masse pinner. Jeg har ikke plass. Jeg får ikke plass til halvparten. Og det gjør ikke jeg heller. Men jeg tenker at hvis jeg har bare de, jeg har ganske mange lange... både en 20 og en 50. Hvis jeg har bare de oppi her, og så har jeg en del sånne kabler, mitt tro som jeg ikke egentlig er så veldig fornøyd med. Jeg synes de er stiv og ja. Altså, jeg har jo funnet mine favorittpinner, så det, ja, som veldig, veldig, veldig mange andre. Det er jo de... Jeg har ikke lyst til å kalle dem for Chicago, men de heter ikke det. Chiagu, eller... Det er mange som kaller dem på forskjellig. Kristin, du er jo litt sånn språknerd, kan man si det. Kan ikke du finne ut hvordan sier man det egentlig? Akkurat som med Ravelry, som sier det på Ravelry på mange forskjellige måter. Ja, det var en liten avsporing. Men det var litt artig. På plass er ganske masse pinner. Inn, men ikke kjøpt. Ja. Jeg har så mye jeg skulle sagt. Jeg vet ikke hva jeg skal begynne. Neida, ikke det. Hold bålet mitt på å dø litt ut her. Men det gjør ikke noe.
Det er 10-11 grader her, så det er ikke kaldt, det er det ikke. Selv i kortbukse. Jeg har jo sånn deilig alpakka og genser på, så det hjelper jo godt. Jeg hadde lyst til å vise dere, jeg gjør jo mye forskjellig som kanskje dere har forstått. Og enda har dere ikke sett halvparten av det jeg holder på med. Men siden vi nå sitter her i grilluken, så skal jeg gi dere et lite tips, eller om det er litt sånn noe som jeg holder på med i hvert fall, som jeg har gjort. Jeg ga i julegave i fjor og i flere år egentlig. En gave som varmer. Pluss at det er gjenbruk, noe jeg er veldig, veldig glad i. Jeg har laget sånne tennbriketter, er det. Sitter og ruller avispapir. Skjær avisen i fire, tror jeg, på langs. Og så ruller. Nå hadde jeg ikke noen ferdigruller som ikke var ferdig laget. Ruller, og så bruker jeg opp restegarn. Knyter garn rundt. Så knyter dem i en sånn lang remse. Med mange ved siden av hverandre, eller etter hverandre. Og så bruker jeg lysstumper. Ofte når man brenner spesielt kubbelys, så blir jo ikke alt brent bort. Da har du ganske mye igjen av lyset. Det putter jeg i en... Tidligere så brukte jeg en sånn fiskebolleboks, eller sånn. En boks som jeg bare setter på grillen over bålet. For jeg holder på med det her ute. Og da smelter jo de her lysstumpene. Og da legger du hele den remsa ned i den boksen. Og så trekker avispapiret til seg stearin. Og her er faktisk brukt noe duftlys. Det blir sånn der bart. Som hun bente i seg fra en saks. Men i hvert fall, og da trekker det til seg. Og da blir det kjempebra tennbrikett da. Som er veldig fine gaver. Jeg har kjøpt sånne cellofanposer, enten det eller... Det er jo ikke så miljøvennlig, men... enten det eller at jeg har noen sånne poser som jeg pakker inn en sånn bunt med, og gir i gave. Jeg har også puttet det i syltetøyglass, kan man gjøre. Så blir det en fin gave med en fin sløyfe rundt, eller bare gjøre sånn med en fin sløyfe på en tagg. Til en nabo man ikke vet hva man skal gi, eller... Og det her er også egentlig veldig morsomt å gjøre. Jeg var leder i 4H her i Gransa en periode. Og da gjorde vi det her. Da satt vi rundt bålet og rullet de her, mens vi ventet på at pølsen skulle bli varm. Og når vi hadde spist, så setter vi på den her. Nå har jeg en sånn liten kjele fra en gammel... gammel stormkjøkken som jeg har, som jeg putter det kanskje jeg hadde den her, men jeg er litt usikker. Det var jo litt dumt. Jeg skal kikke litt under benken her. Den er faktisk under, vent litt, skal jeg se om jeg finner. Kanskje det er litt jordskjelv, for den er under kamera. Der. Litt urutinert, men det går bra. Jeg synes dette er litt morsomt, og det er veldig fin aktivitet nå hvis man har unger. Nå i påska, for eksempel. En sånn har jeg, som er nydelig. Men det er til et gammelt stormkjøkken. Men du kan bruke en gammel kjele, eller passe på at det ikke er sånne plasttangtak. I hvert fall noe som tåler å stå, over. Denne setter jeg på rista. Oppå, om du har bålpanne, eller sånn som jeg har en sånn bålplass. Og så legger jeg dem oppi, og så bruker jeg å... Du må jo henge dem, for de må jo tørke. Den drøpper jo av dem såpass. Det kan bli litt gris rundt at du har leggende avispapir, eller... At det er på snøen, så er det jo ikke så farlig. Så henger man dem gjerne over et eller annet, og så tørker dem, og så klipper man dem fra hverandre, og legger dem i
plastpose eller i glass eller noe, så det er kjempefin gave. Synes det er litt morsomt. Gjenbruk, altså, man har jo aviser. Man kaster jo masse aviser. Jeg har ikke så mye aviser. Men jeg jobber på Coop her i Gransherad, og der har vi aviser. Vi kaster masse aviser, så der var jeg og hentet aviser til når vi hadde 4H. Så det. Og så samlet vi lysstumper og viser den fine skåla. Det er laget i betong. Jeg tenkte jeg kan ta, det er mange som har spurt om det her betong. Jeg kan ta med dere, ta dere med på det litt når jeg skal holde på med det. Jeg holder ikke på med det på vinteren, men det må bli vår. Jeg kan holde på ute. Her har jeg brukt bobleplast som har lagt i en skål. Og dere finner masse på YouTube om betong også. Der får den. Et lite tips. En aktivitet i påska, for eksempel til unger. Og, ja. Må i hvert fall være en voksen med, selvfølgelig. Det er varme, og det er fyr, og det... Ja. Jeg pratet så mye om røyken, eller hva. Jeg ble skikkelig sliten. Nei, ikke sliten, men blir sånn... Kanskje jeg skal ta en liten pust. Skal vi snakke litt løst og fast? Nei, nå skal vi trekke premia snart. Håper dere koser dere masse. Og skriv gjerne under hva dere strikker på. Eller. Jeg hadde lyst til å anbefale noen podcaster i dag også. Jeg vet jo at det har vært litt sånn. Det er noen sånne... Noen podcastere som har hatt noen sånn, liksom fast spalte på å anbefale. Men jeg har ikke lyst til å bare anbefale. Jeg har lyst til å si min... Ja, hvorfor jeg anbefaler det. Som jeg sier det at... Fortell dere en hemmelighet. Eller hemmelighet. Jeg har faktisk ikke TV hjemme inne i stua mi. Jeg hev den ut for noen år siden, eller jeg hev den ikke ut, og datteren min har det nede i, på rommet sitt, i kjeller, sånn at vi har det jo, men jeg sitter sjelden der. Kommer litt tilbake til hvorfor jeg ikke har TV, men jeg har ikke det i hvert fall, og det, så når jeg sitter og ser på dere podcaster, så sitter jeg på enten, ja, for det meste på iPaden, men nå har jeg fått lov å ha 20 lånt Mac'en til datteren min, fordi at jeg er nødde å redigere podden på det, for det gikk ikke på iPaden, for at jeg hadde ikke lagring nok. Så da sitter jeg bare på Mac'en rett og slett og ser på strikkepodkaster. Derfor er jeg veldig glad i podkaster, og jeg er glad når de er lang, og glad når det kommer nye, og jeg er glad i når det kommer, ja, når det blir lagt ut. Så jeg ser jo både på svenske og alle norske, noen engelske. Og... Men jeg har en som jeg synes, nå sjekker jeg ikke hva hun begynte med, hun begynte før meg, som jeg synes er utrolig dyktig. Dyktig dama som har kjempeflink å sette sammen farger, strikker så mye fint og begynte å sy litt og syre en del også. Og det er jo Siviane i Borgøy Strikk. Altså, hun er ordentlig... Jeg blir så inspirert og så behagelig å høre på. Og, ja, jeg synes hun er... Det er veldig, en podcast jeg koser meg veldig, veldig med. Hva vi sier, ja. Hun kjøpte mønster. Hun skal sy seg litt klær. Også kjempebra. Hun har kjøpt fra Ida Victoria, tror jeg det var hun hadde kjøpt nå. Det så jeg jo Nina i den glade tråd også hadde gjort. Jeg har også kjøpt en del mønster derifra med jerseykjole med sving og høstskjørt der jeg sydde noen av. Så det er veldig. Det er morsomt å se litt av det også. Hun syr en del strikkeposer hos Siviane. Og veldig... Hun har mye kunnskap. Hun kan mye. Og tar frem litt gamle ting, som jeg synes er kjempemorsomt. Gamle strikka ting og gamle teknikker og, fra Vestlandet. Kjempekoselig å høre på, så det anbefaler jeg virkelig å ta en titt innom der.
Altså, jeg kunne sikkert ha sagt, som jeg ser jo egentlig på alle, og jeg blir nok å snakke litt mer om podkaster etter hvert. Men jeg kan ikke si alle på en gang. Jeg håper ikke dere som jeg ikke har nevnt ikke blir fornærmet. Det har ikke, det er ikke for at jeg ikke, det er bare jeg kan ikke snakke om alle. Så jeg har lyst til å utdype litt mer for hver gang, ikke bare nevne mange. Og så har jeg også kommet over en til svensken. Heter den Poddan Garnkjærleik, som også er en veldig, de hadde den siste episoden nå, hadde de en sånn norsk, eller om norsk, det var jeg som tipset meg, jeg i kommentarfeltet som tipset meg om det. Garnkjærleik. To sprudlende damer med masse energi og kjempeflink, men de hadde et helt avsnitt om Norge, om norske mønster, og det var artig å se deres syn på våres mønster og på våres garn. Så det er også en verd å ta en titt innom. Strikker også masse fint, og har også to damer med mye kunnskap. Så det anbefaler jeg. Skal jeg blå tilbake her. Da hadde jeg jo da denne samstrikken min med gult. Det går jo litt igjen her med gult. Det er liksom, ja, det går igjen veldig mye. Gult hus har jeg, og det er tilfeldig, for det var kjøpt sånn. Så det var veldig tilfeldig. Men gult er liksom fargen nå, i hvert fall for meg. Og da ble det en gul, og så er det jo snart påske, så da ble det påskesamstrikk. Og så sa jeg jo når jeg startet den, jeg gjorde det i episode 2, stupte bare ut i det. Så sa jeg at ja, ja, hvis det nå er 5 som deltar, eller hvis det er 10, eller, så er det jo mer større vinnersjanse for dem som deltar da. Men jeg hadde jogget med 87 innlegg. Og så, det varmer mitt hjerte å se at det er så mange flere som er glad i gult. For det var mange som hadde mye gult, også som hadde strikket en del påsketing. Så tenkte jeg at jeg hadde så lyst til å ha liksom, å vise alle de fine, ikke sant, og kanskje lage en sånn bildekollasj. Men med 87 bilder så gjør jeg egentlig ikke det. Jeg håper det er greit, men gå inn på Ravelry og se hvis dere har lyst til å bli litt inspirert til noe. Det er både stort og smått til påske som dere kan få inspirasjon til. Og det var gule jakker, det var gensere, og det var masse fine sokker, og nei, ta en titt der. Men i hvert fall så har jeg trekt ferdig. Det gjorde jeg i går kveld. Da var jo fristen gått ut. Så det er 25. i dag. Fristen gikk ut 23. ja. Jeg skulle spille inn i går, men da ble det litt kjøring, så det rakk jeg ikke. Men jeg trekte, og da har jeg jo brukt den der random number picker, er det den heter. Og da, kanskje jeg skulle ta ned premien, så dere får se på dem. Dere har jo fått en liten sneak-titt på sist, og på Instagram, dem som har fulgt med på det. Først så trekte jeg må bare si at jeg gjør riktig. Først så trekte jeg den her, som var et pennal. Og så kommer det med en pose maskemarkører og kanskje litt godteri. Eller det blir litt godteri også. Så bare ta ut det her. Anne. Blir det en pose med maskemarkører? Selvfølgelig en sånn Gunnis englestrikkmarkør. Vakker, synes jo jeg da. Blir det med en sånn? Og så blir det med en linjal fra Terjes Mynt, som jeg synes er supergenial, som jeg håper andre også liker og ser nytten av, og sånn som jeg gjør det. Det blir med i den. Også litt godteri. Og den, det var innlegg nummer 3 som vant. Og det var Mettamor. Og da når jeg skal liksom finne ut, jeg kontaktet faktisk hun i går,
Og da jeg skulle finne ut hvem det var og sånn, for at det er jo ikke, det er mange sånne nick som ikke jeg skjønner hvem er. Men så gikk jeg inn på, hun hadde linket til Instagramen sin, og da så jeg jo at det var jo Anne Mette i strikkeflokken som jeg har hørt masse på. Så det var jo litt artig, det skjønte jeg jo ikke da hun vant. Så da den, det penalet, det skal til Fredrikstad. Ja, i hvert fall ledd i Østfold. Så det var jo koselig da. Og så, hun hadde strikket, ja, jeg har sett, jeg tenkte jeg skulle, da har jeg sett opp et bilde her. Hun har strikket, det her ser jo dere nå. Ja, sånn eggvarmer og små lue med sånn fin gul dusk. Kjempe morsom. Hun hadde vel lagt inn to prosjekt. Så det kan lønne seg å legge inn flere. Og neste premie gikk til nummer 11, som var Kias bod, faktisk. Det var jo litt artig. For hun visste jo litt artig når man vet hvem de er, og etter hvert er jeg jo ganske ny podder. Så jeg håper jo etter hvert så vet jeg liksom hvem de fleste er, om de er podder eller ikke. Det er jo mange, jeg leser jo alle kommentarer og alt, og prøver å legge merke til de forskjellige, at man på en måte blir litt kjent. Jeg har lyst til å bli litt kjent med dere også. Så noen navn er veldig kjente. Og Kia, da vinner hun den her. Det var den her med nål og saks. Også en pose med framgangsmarkører og maskemarkører. Og litt godis, tenker jeg. Så den skal til Sverige. Hun hadde jo laget vimpler. Det har jeg egentlig lyst til å lage, sånn at jeg kan ha her i grillhuken. Så det var, da ble jeg veldig inspirert. Og så var det litt artig, for hun skrev... Jeg kontaktet hun også i går, for jeg skal få adressa så jeg kan sende det i dag, så de kanskje har det til påske. Hun har vel ikke det i Sverige, men... Og da skrev hun det at hun... Hvis dere går inn på Instagramen hennes, så ser dere at hun også har masse gult. Hun skrev at hun ble inspirert av min gule verden. Så det var veldig koselig. Hvis du ser på Kia, så synes jeg det var veldig koselig. Det er morsomt å kunne inspirere noen som... er en sånn kunstner som hun, eller hva man skal si, som har så mye... Mye selv. Datta litt ut. Ja. Ja. Så gratulerer masse til dere to. Og så var det den siste. Jeg hadde ikke visst på podden før, men jeg har visst den på Instagram. En påskeveske, vil jeg kalle det. I hvert fall påskefarger. Som er liksom denne... Om jeg skal kalle det hovedpremie. Eller så er det sånn her, Anne, at strikketøy kan vokse i den. Kan være lite. Ofte så er det jo, begynner med en genser, sant, eller kofte og sånn, så vokser det jo, vokser ut av posen, så da er det en sånn at det kan bli ganske stort, uten at den veska blir for liten. Og den, med strikkemarkører og litt godis, går til nummer 33, var det. Og der heter hun på Revelry, så heter hun Samuelsen 65, og hun mener at jeg har sett flere plasser på masse innlegg. Hun hadde delt 4 innlegg på denne samstrikken. Og den som vant, det var de prikkesokkene. Nydelig med gule prikker. De er strikket i Rauma garn. Gratulerer så masse til alle dere. Da skal jeg ta, og når jeg med en gang er ferdig å podde her, så skal jeg pakke det sammen og gå bort på butikken og få det puttet i posten, så håper jeg at det kanskje, det går ikke med, det er fredag i morgen, det går med posten i morgen. Jeg vet ikke hvor kjapt posten er til Østfold og til Grete Samuelsen, heter hun som vant den veska. Og da skal det til Kristiansund. Så det skal en til Østfold, og en til Fredrikstad, og en til Kristiansund, og en til Sverige. Så det var bra. Tusen hjertelig takk for at dere har deltatt alle sammen. Det var, jeg skulle ønske jeg kunne gi alle en gevinst, men nå har det blitt litt mye sånn giveaways i det siste, så jeg skal bremse litt med det akkurat nå. Men til alle kan jeg ikke gi uansett, men dere har alle fortjent en
stor, stor, stor takk for at dere har delt. Det var veldig morsomt. Det ga meg masse inspirasjon og masse glede å se hva dere hadde laget. Ja, jeg rydder litt her, sånn. Jeg har jo sagt tidligere, om å ta frem strikketøy, så blir det litt kos. Jeg tenkte jeg skulle strikke med dere litt nå. Herreverden, jeg har brukt bare en time og et kvarter. Jeg kan ikke avslutte da. Jeg har ikke så veldig mye mer strikk å vise eller å snakke om akkurat nå. Men jeg har sagt tidligere at jeg har lyst til at dere skal bli litt kjent med meg. Liksom. Jeg synes selv det er veldig koselig når de som podder deler litt. Litt av hverdagen, litt hva de gjør, og man lurer liksom litt på hvem de er, de bak. Når jeg skulle begynne med podd selv, så kjekket jeg gjennom flere, kanskje masse podder, og gjerne flere ganger, og liksom, hva sier de, og at man, så kjente jo at det, og kanskje da legger man merke til ikke bare det strikkrelaterte, men også ja, hvor de er fra, og kanskje litt utdannelse, hva de jobber med, og barn, og gift, og hus, og hvor de bor, og jeg synes jo det litt sånn, ikke at man må utlevere det, for all del, jeg ser på strikkepodcaster som ikke utleverer det heller, men jeg blir litt nysgjerrig på det, så da tenker jeg at jeg deler litt av det jeg også, kanskje. Så hvis dere vil få være med videre og bli litt mer kjent med meg, så heng gjerne på. Skal jeg bare ta en liten suppe te først. Hvis dere ikke vil bli kjent med meg, så var det koselig at dere har hengt med så langt. Jeg tenkte jeg skulle ta litt inspirert av Inga i Knitting Traditions. Når hun er ferdig å vise frem alt det hun har å strikke på, så har hun en sånn, ja, en liten stund som hun sitter og strikker i lag med. Ja, meg, for eksempel, når jeg sitter og ser på henne. Så sitter hun og strikker lag med seerne sine. Og det synes jeg er så koselig, for da sitter hun og snakker litt om naturen og om, ja, alt og ingenting, holdt jeg på å si. Hun snakker om masse ting om seg selv, og det synes jeg er så koselig, så jeg tenkte at jeg kanskje skulle adoptere den litt. Så hvis jeg får til å sitte her og prate alene, men det ser ut som jeg ikke har noen problemer med. Men om dere vil høre på, er jo noe annet. Men jeg hadde lyst til å fortelle litt tilbake om meg selv. Jeg har jo ikke fortelt om hverken utdanning eller, jeg nevnte jo litt jobb i sted, og litt hva jeg har drevet meg opp igjen av tida. Først så vil jeg beklage veldig til dere som er lærere, Kristin og Merete, ja, hvem det er flere som er lærere av dere? Jeg vet, jeg har masse skrivefeil og alt, jeg har dysleksi, ja da, jeg innrømmer det gladelig. Jeg fikk ikke diagnosen før jeg var, eller er det en diagnose? Jo, det er kanskje det. Jeg har fått det skriftlig at jeg har dysleksi, og det fikk jeg, den diagnosen fikk jeg først da når jeg var 30. Før det så har jeg jo bare tenkt at jeg er jo, jeg er bare dum. Jeg bare forstår ikke. Jeg bare kan ikke sånt. Så det var mange brikker som falt på plass da jeg fikk den diagnosen, men i alle fall så hvis det er masse skrivefeil, så og talefeil. Jeg hører jo selv når jeg spilte inn. Og spesielt sist jeg var så stresset, så bare ramlet det ut, og det, ja. Dere får høre igjennom det. Det, ja. Ikke heng dere opp i det. Vær så snill. Det er noe sånn, kan jeg skylle på at det er dialekt? Ja. Vi skyller litt på dialekt da. Det er mye dialekt da. Sier vi. Sånn som det med armer og ærmer. Jeg vet jo at det skal sies at det er liksom ærmer. Jeg har jo drevet og sydd klær og sydd, gikk og gått på søm. Nå kom vi inn på det også, men, og da skrev vi jo ærmer. Men jeg har aldri brukt det i det daglige, eller brukt det i, ja, nei. Det har blitt bare, så det sier jeg også veldig ofte. Feil, beklager.
Men sånn er det. Men tilbake til det med å sy og med utdannelsen min. Etter 9. klassen så gikk jeg på, flyttet jeg til Finnsnes, som er i Troms, og gikk ett år på folkehøyskole på formingslinja. Og ja, da lærte vi en del. Det var jo, siden det formingslinja, så var det ikke det, ikke bare søm, eller bare vi gjorde masse, vi tegnet og vi malet og vi hadde, ja, nå husker jeg ikke helt godt, men vi hadde masse, masse forskjellig. Så da var, det var liksom min, at jeg alltid hadde her den kreative, alltid likte å være kreativ. Det har vært en stor greie i livet mitt fra jeg var lite. Jeg har egentlig ikke fortelt heller hva jeg begynte å strikke. Det er jo, jeg satt ved siden av mor som satt i yngestolen sin og strikket, og det, jeg satt der fra så lenge jeg kan huske. Jeg vet ikke, sikkert en 3, 4, 5 år. Ja, når jeg begynte å strikke selv var jeg vel kanskje en 4, 5 år, tenker jeg. Strikket min første genser, det var noe mens mamma levde enda. Så kanskje jeg kunne vært en 10-11. Selvfølgelig med en del hjelp da, men det ble en genser, en veldig fin genser. Jeg har dessverre ikke den nå. Det er veldig synd, men en genser og i lua faktisk strikker. Så det har alltid vært med meg. Etter folkehøyskolen så flyttet jeg til Hammerfest og gikk på søm grunnkurs. Og der var det jo selvfølgelig masse syddeviklær og designer og ja. Etter det flyttet jeg til Lakselv, som jeg tok VK1 søm. Det i Hammerfest heter vel ikke søm, det heter søm, tegning, form og farge. Ja, det er et par år siden. Så gikk jeg i hvert fall VK1 i Lakselv. Etter det så jeg tok bare de to årene. Etter det begynte jeg å jobbe veldig mye. Eller jobbe en del. Jeg følte veldig, om jeg ikke følte for, eller jeg måtte vel flytte for å gå videre på VK2, tror jeg. Og da, det ble ikke at jeg fortsette. Så begynte jeg å jobbe, og jobbet i en garnbutikk. Nå hopper jeg litt. Jeg hopper litt tilbake. Jeg hopper tilbake til Hammerfest. Altså, da jobbet jeg også i, der vi selgte symaskiner og stoff og garn. På Wulf i Hammerfest. Så jeg har liksom hatt det ved siden av, det var ved siden av skolen da. Og i Lakselv så jobbet jeg da på en garnbutikk. Og hun som drev den garnbutikken, etter at jeg hadde jobbet der i et år kanskje, da jobbet jeg fullt der. Jeg jobbet vel på kiosken ved siden av. Beklager, det her er veldig mange år siden. Jeg har ikke tatt noen notater, for jeg tenker at det er ikke så viktig akkurat hvor lenge og sånn, men det blir liksom, veien blir litt sånn til mens man går. Det er noe inni der. Det kommer ut. Be patient. Ikke det det? Og så den garnbutikken, ja. Så skulle hun ville hun ikke drive den lenger. Så da kjøpte jeg den butikken. Da var jeg 21, 22 da jeg kjøpte den. Og drev den i, da døpte jeg den om, og fikk litt mer av det. Da kalte jeg den for idéstua. Idéstua, gave, garn og hobby. Så hadde jeg litt gaveartikler, litt interiør og litt garn, og så hobbyting da. Og der tok jeg imot litt søm, mistet jeg i maska. Litt sømprosjekter, eller sømoppdrag. Ja. Sydde på bestilling og reparerte litt om forskjellig. Sydde noen kjoler på bestilling. Og men så gikk ikke den så godt. Eller det kom et nytt kjøpesenter i Lakselv. Som tok, spiste veldig opp av det, den gave. Jeg hadde liksom gave, garn og hobby. For jeg skulle hatt forskjellige
plattformer og at en gave delen var liksom en hjelp for å holde et bein og et til bein å stå på. Og da kom det en butikk på det senteret som stjal litt, som var en kjede, som stjal veldig av mine. Det var jo sånn at hvis jeg bestilte bare 10, sant, så måtte jeg betale mer enn kanskje han som bestilte 100. Så ja, det gikk rett og slett ikke lenger. Så jeg måtte legge ned den butikken da. Og da flyttet jeg fra Lakselv, og jeg flyttet til Tromsø. Og der altså jobbet med masse, jobbet på huskverna, selgt symaskiner. Og så det har liksom vært en stor del i livet mitt. Der også så sydde jeg en brudekjole til ei venninne. Det var veldig artig. Skulle jeg egentlig sy til ei i Lakselv, og som jeg flyttet akkurat da. Så jeg designet den, men jeg fikk ikke sydd den. Ja. Jobbet med forskjellige jobber på alt fra bensinstasjon til vinmonopol og henne som har jobbet i mange år. Ja. Så det var litt kjapt fortalt. Jeg bare skrev noen små stikkord liksom, men det var bare med utdannelse og at jeg drev egen butikk. Det var det stod på lappen. Det har jeg egentlig snakket om. Eller jeg er ikke ferdig med det da. Fordi at når jeg bodde i Tromsø så har jeg jobbet masse. Og, ja, jeg jobbet veldig mye. Jobbet alt for mye. Så jeg fikk meg en skikkelig smell. Fikk ME. Låg med ME i... Låg ganske sånn borte vekk i... ja, ett og et halvt. To år, som jeg var ganske dårlig. Jeg visste ikke helt om jeg skulle fortelle det her, men nå kom det. Jeg tar det som kommer naturlig. Jeg var i hvert fall syk med ME i 12 år, faktisk. Så der kommer vi litt tilbake til den TV-en. Det jeg gjorde i de årene, det var å se på TV. Jeg lå på sofaen og så på TV. Så den TV-en har jeg veldig opp i halsen. Hvis jeg kommer til folk og TV-en står på, så får jeg sånn her... Den er ikke noe god. Det er ikke noen gode assosiasjoner til den. Så derfor har jeg ikke TV. Eller mye derfor da. Men i de 12 årene da, så jeg lå ikke bare da, men så er det jo under NAV, og da må du jo prøve ut ting, så jeg tok det datakortet, og det gikk noe sånn passelig greit, og det her var jo i 2001 at jeg fikk denne smellen, og da var ME var vel egentlig ikke kommet opp i, så jeg fikk jo ikke den diagnosen da. Så når du da er under NAV, så blir du sendt ut på forskjellige utprøvinger, og ja, fikk ikke noen diagnos, og fikk ikke noe, så jeg måtte ut i et eller annet for å beholde pengene, rett og slett, for å ikke bli satt på gata. Så da sa jeg at jeg hadde alltid drømt om å enten drive egen butikk, eller bli lærer. Og egen butikk, det hadde jeg jo drevet. Så da var det jo det å bli lærer. Så da sa jeg at da ville jeg prøve det. Jeg gikk på privatgymnasiet i Tromsø, for jeg hadde jo ikke studiekompetanse med det jeg hadde gått tidligere. Så da tok jeg 3 år på 1 år. Datteren min var 2,5 år da. Jeg var alene med henne da også. Jeg var alene med henne, og jeg hadde dysleksi, og jeg var nok ikke frisk fra ME-en, for å si det sånn. Men jeg er grusomt sta, om det er finmarkingen, eller om det er... Jeg er født i steinbukken, om det er den, hvis man tror på sant, eller... Ja. Jeg bruker å si det at jeg, hvis folk spør, hvordan stjernetegner du? Så det er født i, ikke i steinbukken, men i stabukken, for at jeg er veldig sta. Hvis jeg bestemmer meg for noe, så får jeg det til. Det meste. Så
jeg ja, sleit meg gjennom det året med det det er. 3 år på 1 år, det er ganske heftig når du ja, sliter med både kroppen og hodet. Så, men jeg kan jo si det nå, men jeg var ikke det da, men jeg fikk 4 i snitt. Jeg var så misfornøyd. Men når jeg ser tilbake i dag, så er det jo egentlig. Altså, jeg hadde kjempegode karakterer på alt det muntlige, og det skriftlige trakk jo veldig ned, eller trakk ned. Jeg hadde 3 på de skriftlige, og 5 på de muntlige, sånn at, ja, da ble det 4. Men, altså, det betyr ingenting i dag, men det betydde mye da, og var utrolig... jeg var så lei meg. Men, ja, nok om det. Og så begynte jeg på lærerhøyskolen i Tromsø. Og gikk på det som da heter, jeg vet ikke hva det heter nå, om det er noe sånt, men da heter det PELU, praktiske estetiske fag. Det vil si at jeg hadde musikk, kunst og håndverk, kroppsøvning og mat og helse. Jo, bare god fag, synes jo jeg da. Og det gikk kjempebra. De skoleårene. Jeg gikk 2 år i Tromsø. Jeg hadde både gode karakterer, og det gikk bra. Og, ja, eller bra. Jeg kravlet meg gjennom. Det var i hvert fall mye lettere enn det første året på privatgymnasiet. Og så fikk jeg noe... Jeg sa vel, nevnte litt i sted at jeg ikke er så impulsiv, men jo, ja... På enkelte ting er jeg vel det. Jeg hadde bror min på besøk, som bodde her sør. Som ja, var på besøk i 2 uker i Tromsø, og vi hadde... Det var vel i slutten av juni. Vi hadde hatt 1 dag over 20 grader. Da var jeg ganske sånn... Og jeg hadde de søstrene mine som bodde her nede. Fikk snapp med sol og... Der satt jeg, frøs og ja, gikk enda med ull om. Så da bestemte jeg meg etter det andre året, at, eller da egentlig de 14 dagene de var på besøk, så bestemte jeg at nei, nå skal jeg pakke sammen, nå vil jeg flytte sørover. Dette orker jeg ikke mer. Så på 14 dager, det var etter at de var dratt, ikke de samme 14 dager, men på 14 dager fra jeg bestemte meg til at nå har jeg lyst til å reise sørover. Er det en mulighet? Og jeg begynte å sjekke det. Og Mathea da gikk jo i barnehagen, så jeg ordnet barnehageplass. For hun hadde 1 år igjen, hun var 5 år da. Så hun hadde 1 år igjen i barnehagen før hun skulle begynne på skolen. Så jeg sjekket om det gikk an, det fikk jeg. Jeg sjekket med skolen her på Notodden, med lærerhøyskolen, om jeg fikk skoleplass. Ja, det gikk. Jeg søkte på Finn, om jeg fant noe plass å bo. Og det fant jeg her i Gransherad. Jeg fant ikke på Notodden, for der jeg skulle gå på skole, men jeg fant ikke noen plass å bo der, men Gransherad er ca. 2,5 mil. Og 2,5 mil, når du har bodd i Finnmark, det er som å gå til kaffebesøk til naboen. Det er ikke det engang. Det var ikke noe problem. Og så begynte jeg å, med leiligheter og alt jeg hadde i Tromsø, og jeg selgte unna på Finn. Og det gikk som varmt hvetebrød alt sammen, og jeg sjekket med flyttebil, og det ordnet seg. Jeg fikk en kanonbra pris. Jeg hadde 2 som riftet om å ta med seg tingene mine sørover, så jeg fikk det latterlig billig. Hentet på døra hjemme i Tromsø og levert på døra her i Gransherad. Det var, ja. Og så så fikk vi gjort alt det her da, og fikk flyttet og fikk med meg venninna. Vi kjørte med bilen sørover og sette da min lille prinsesse på fly. Hun hadde reist masse med fly før det. Men hennes første tur alene med fly, hun var en veldig selvstendig og rolig
unge, og hun gleder seg kjempemasse. Og fra hun var lita, fra hun var en 2-3 år, så har hun det her med fly. Hun fikk hos tante Gumor, tante Gumor til hun fikk hun en sånn fin sånn videre, sånn, de selgte på videre sånne kjole som ser ut sånn som flyvertinne, så med sånn her tørkle i halsen, og så med sånn caps da. Og så var det med sånn navnelapp som du kunne skrive, så det stod det Mathea på. Og så hadde hun en sånn, den var ikke fra videre da, men så hadde hun en sånn trillekoffert som hun, og så lange støvletter hadde hun. Så det her reiste hun, bestemt når hun skulle reise, så var det reiseantrekket sin. Hun kunne ikke reise i noe annet. Så hun hadde jo reist en del, og da når hun skulle reise alene, så hadde hun selvfølgelig på seg det her da. Så hun så ut som en flyvertinne som skulle inn på jobb. Det var med skrekkblandet fryd at jeg sendte henne av gårde med fly. Men jeg hadde søsteren min her på Gardermoen som skulle plukke opp da, og snakket jo både med flyvertinne og ja. Det gikk utrolig bra. Det var ikke noe problem, og hun var så stolt, og hun vokste så mye på å få reise alene med fly. Ja, jeg ser det en dag i dag, hun er 16 nå, og reiser og ordner med buss og med tog og med fly og med, ja, ikke noe problem. Hun har liksom vært med på så mye reise og vært med på, så det, jeg tror hun blir veldig selvstendig av det, og tøff. Hun er kjempetøff, det, hun er ikke redd for å hoppe ut. Det kan hende at hun har litt ifra mora og akkurat der da, men så ja, nå blir det her veldig langt. Det går bra, dere er der enda. Så tuller jeg med noen maske her. Så, jeg må strikke litt mens jeg snakker med dere. Sånn. Ja, i hvert fall så flyttet vi jo hit da. Så var vi flyttet, og vips, så var vi flyttet hit. Jeg tror det var 1. august, så bodde vi her. Og jeg har vel egentlig ikke angret en dag. Åh. Nei, helt fantastisk. Her har vi 4 årstider, som jeg sa i intro-episoden. Denne tida av våren, det er jo nå man ser forskjell. Hvis dere kjenner noen nordpå, eller følger med på værmeldingen nordpå, og værmeldingen her nå, så er det jo, da ser man hvor langt land vi har. Våren er fantastisk. Jeg hater våren oppe i nord. For det var ikke vår, det var slaps og drit og ja, men det her, nydelig. Og så kom jeg hit, ja, tilbake, back on track, kom tilbake hit, nei, kom tilbake til skolen, begynte på skolen da i august, Mathea begynte i barnehagen, og vi trivdes, synes det var kjempe. Da gikk jeg jo et 3. år på lærerhøyskolen, og da skulle jeg ta mat og helse, og idrett, eller de har ikke en ren, eller hadde ikke en ren kroppsøvningslinje som de hadde på skolen i Tromsø, som er den jeg egentlig skulle gå på. Men de hadde sånn at de kunne tilpasse det her, sånn at jeg fikk tatt det. Og da var nok den idretts, eller for jeg gikk jo med dem som gikk idrett, så den var nok litt hard, den idrettslinja, eller hva man skal si. Det faget for meg ble litt hardt. Vi var på og gikk på fantastiske turer på Lifjell, og vi gikk på skøyte, og vi var, ja, masse. Men det ble nok litt for hardt for kroppen min, som nok ikke, absolutt ikke var lega på noen som helst måte. Så jeg fikk meg et lite, nei, jeg underdriver hvis jeg sier lite, jeg fikk meg et ganske tilbakefall med at jeg ble veldig dårlig, så jeg klarte rett og slett ikke å fullføre det siste skoleåret, de siste eksamenene fikk jeg ikke, ja, jeg klarte ikke det. Dessverre, som jeg har sagt, jeg er sta og klarer det meste, det jeg får til, men enkelte ting rår man ikke over, og det gjorde jeg ikke med akkurat det. Det var veldig trist å leie meg for det, men jeg måtte jo, var jo da alene med Mathea, så jeg måtte ta vare på meg selv, og hun. Man må ta vare på seg selv for å klare å ta vare på andre, så jeg måtte bare droppe ut av det,
Og fikk meg, ja, lå egentlig veldig dårlig. Det her er jo inne i de 12 årene da. Bare sånn at det er sagt. Det var ikke en ny smekk etter de 12. Det her var jo da i 20... Årene går så fort. Vi flyttet hit ned i 2009, tror jeg. Ja, jeg tror det. Det her var jo da kanskje i 2012. De årstallene er ikke så farlige, men det er noe. Og da ble jeg liggende, eller ja, jeg ble ganske dårlig en god stund. Og der igjen, TV. De dagene jeg ikke var så dårlig, så kunne jeg strikke. Det ble ikke så veldig mye strikking da. Og også at det, jeg fikk det nok litt opp hit. For at jeg klarte ikke, det sugde energi. Til og med det sugde energi som egentlig gir meg masse energi. Ja. Så det er litt tøft der når du ikke føler at du ikke klarer å ta vare på datteren din. Du klarer ikke å ta vare på deg selv. Og ja, nå ble det her veldig dypt. Jeg beklager virkelig hvis noen, som jeg sier, det, vi er ferdige med strikkeprat. Så enten bare hopp over, eller... Jeg synes det er litt, jeg synes det er koselig å høre hva andre er. Ja, så det er jo litt det her. Jeg har lyst til at dere skal bli kjent med meg. Så jeg deler det jeg føler jeg er komfortabel med. Og det er jeg med det her. Det er såpass lenge siden, og jeg har kommet meg veldig bra. Jeg tenker at det kanskje også kan tenne et håp i noen som har det litt tøft nå. Jeg vet jo at veldig mange av oss som strikker kanskje, og har mye tid til det, er hjemme og er mye dårlig, som bruker strikking som terapi, som jeg gjør nå, og har gjort etter at jeg kommer på beina igjen. Så jeg tenker kanskje det kan tenne et håp i noen som sliter. I hvert fall, ja, hvor det var. Ja, jeg ble liggende, så kom jeg meg gradvis opp. Jeg begynte med, jeg var med på en undersøkelse, nei, ikke undersøkelse, en, ikke test, hva det heter når det blir sånn utprøving, en, ja, det er en sånn test, skjønner dere, av nye medisiner. Faktisk en cellegift, veldig, veldig svak dose med cellegift, så kunne man få medisin eller sånn placebo. Så det holdt jeg på med i noen måneder, da jeg fikk sånn medisin. Synes vel egentlig ikke at det funket så veldig. Ikke da. Kanskje det hadde en ettervirkning at det som har gjort at jeg kom mer på beina i ettertid. Det vet jeg ikke om det har noe å si. Men de årene jeg var dårlig, så lå jeg vel hele tiden og tenkte at men når jeg blir frisk, men når jeg blir frisk, men når jeg blir bra, når jeg kommer opp igjen, når jeg kommer på beina, da skal jeg begynne å leve. Jeg måtte bare ta meg i nakken til slutt og tenke at du blir ikke bare frisk, du må gjøre noe med det. Dette går ikke over av seg selv. Så jeg måtte ta tak i eget liv, rett og slett. Jeg fikk hjelp. Jeg kom på rehabilitering til Rauland. 4, som da etter hvert ble 5. Fantastiske uke. Med litt selvhjelp, eller hva man skal si. Ja, fikk mye hjelp til både å jobbe med hodet og kropp. Og, ja. Ble skipper på egen skute, rett og slett. Det var vel det som var litt mottoet mitt i den perioden. At jeg måtte ta tak. Jeg måtte ta over roret selv. Det var en lang kurve. Det var ikke sånn at etter de ukene så var jeg frisk. Langt ifra. Så jeg måtte jobbe masse. Og når jeg følte at det på en måte stagnerte litt, så begynte jeg
snakket vi mye om mat, og hva kostholdet kanskje kan gjøre med kroppen. Så jeg begynte å spise lavkarbo. Og det, på min ME-kropp, nå kan jeg snakke om meg og mitt og mine erfaringer, men på min kropp i forhold til ME-en, så skjedde det underverker, rett og slett. For jeg hadde ikke de smertene mer, jeg hadde ikke riktig så utmattelse som jeg... Jeg ville ikke egentlig sagt hva ME-en er. Jeg har ikke lyst til å komme til å ta og google det. Det er utmattelsessyndrom i hvert fall. Og jeg var ikke så utmattet som jeg var. Jeg kutta ut sukker, mel, hurtige karbohydrater. Og ble så mye bedre. Så mye bedre at jeg begynte å jobbe litt igjen. Trene. Masse, eller, ikke så mye nå da, men jeg trente en del før jeg ble liggende med ryggen. Danse. Jeg er leder i svingklubben her på Notodden. Jeg elsker å danse. Ja, det hadde jeg ikke heller gjort på mange, mange år. Så det, den gleden der, fikk livsgnisten igjen der og i forhold til, til dans. Og trente masse. Jeg har alltid trent mye zumba og sånn. Og det begynte jeg litt med. Jeg begynte å trene litt på spenst. Men jeg sa vel egentlig ikke det, men det ligger vel kanskje i kortene. Jeg ble uføretrygd etter... Og det er i 2015 jeg ble uføretrygd da. For da, ja, det gikk jo bare ikke mer. Og det var da jeg egentlig tok de grepene med mat og sånn. Sånn at da, med å trente på spenst og alt der, og jeg hadde ikke råd til det egentlig. Så da var det litt sånn trening her oppe i Gransera med, i gymsalen her, og så slutta hun som hadde den treninga her. Så da kjørte jeg i gang Zumba-trening her i Gransera. Helt enkelt amatør-trening. Så vi var alltid fra 4-5 damer til 15-16 var vi vel kanskje på det meste. Så jeg var zumba-instruktør frem til koronaen begynte. Eller kom da. Heldig uheld, så innen koronatida, som jeg snakket om, var det første, ja, en av episoderne tidligere her, så ble jeg jo liggende med ryggproblemer. Og det skjedde akkurat da koronaen kom. Så ble det jo hverken dans, eller trening, eller zumba, eller noe. Og det er jo dessverre ikke kommet i gang enda. Men nå er kroppen såpass bra at jeg kanskje kan komme i gang igjen. Når ting kommer tilbake. Så da var jeg litt zumba-instruktør, og jeg hadde sånn sirkeltrening. Vi har et lite trening, vi er litt heldige. Vi er idrettslaget og ordnet en treningsstudio i en kjeller. På et sånt bygdehus som vi har her borte. Så da kjørte jeg sirkeltrening også. To ganger i uka. Så da, jeg var i kjempeform. Så det var bra. Så det, jeg tenker at man må ikke gi opp. Jeg hadde vel gitt litt opp. Og det var derfor jeg lå der og så på TV-en og spiste og kanskje spiste og ja... Ja, jeg hadde det ikke bra, hverken fysisk eller psykisk. Og da måtte i hvert fall jeg sier ikke for all del, jeg sier ikke hva noe noen andre må gjøre eller noe. Ikke, jeg vil bare dele min erfaring som, skal man si, endte godt. Ja, det er jo ikke slutt enda, så det er jo ikke endt. Det er jo bare det at akkurat nå er vi her oppe og har det bra. Gikk ned, når jeg gikk på det lavkarbo, så gikk jeg jo ned 20 kilo. Følte meg mye bedre bare med det. Så det med å ta tak i eget liv og ta over eget roret på min egen skute var min, så ikke kall det utvei, for jeg er langt ifra 100% frisk. Jeg jobber litt på Coop her på nærbutikken på Coop Marked. Åh, så koselig. Jeg elsker egentlig å jobbe.
Det var vel derfor jeg ble litt utbrent. Jeg jobbet, hadde både to og tre jobber. Jobbet på en pub om natta og på en smørhytte om dagen. Galskap. Men så det å kunne komme opp og ut og være litt i jobb, det gir meg så mye glede. Det er helt fantastisk. Så det, ja. Det gir meg masse glede å kunne være litt. Jobbe litt borte på skolen også som lærer. Litt vikar. Hadde jeg mye kunst og håndverk og design, redesign. Det har vært kjempekoselig. Men nå skal vi si det er bra. Jeg kjente det var litt godt og litt skummelt. Jeg håper ikke jeg blir å klippe bort det her. Jeg tenker ikke at jeg skal gjøre det. Jeg må jo høre igjennom det og høre om det bare ble helt babbel. Eller om det ble koselig. Men som sagt, det er lov å hoppe av. Men nå har du vært på her helt til nå, så er det kanskje litt sent å hoppe av. Jeg håper du har koset deg om jeg er ute i... Jeg skulle ønske dere kunne lukte den her deilige, både blanding av vår og ikke minst bål, som nå da er dødd ganske ut. Jeg håper dere har inspirert dere i dag, og ja, koset dere med litt Gunni Babbel. Ja. Da skal jeg pakke sammen tingene mine, gå bort på butikken og få sendt premien, og så skal jeg få redigert, og den kommer nok ikke ut før i morgen. Det tar så lang tid. Både det å redigere, og jeg har veldig dårlig nett, så den står og jobber i en evighet. I hvert fall, ha en fantastisk påske. Jeg kommer nok ikke tilbake før etter det. Hvis ikke det blir et lite innslag. Dette burde jeg sagt på begynnelsen. Det glemte jeg. At på Instagram så har jo Kristin i Frøken K. Hun har laget en bruker på, som heter Strikkepodkastere. Og der blir podkastere og gjester den. Så da kommer jeg kanskje en dag i påsken på den. Men den må dere følge. Altså det er, da blir dere bedre kjent med alle podkasterne. Og der er det tips til alle podkasterne. Først og fremst de norske, men ja, det er vel bare de norske, tror jeg. Ja. Så stikk innom der og følg den. Følg dem der, eller oss, eller hva man skal si. Da takker jeg for meg, og for at du har vært her i landet, da igjen i nesten 2 timer, det var ikke meningen. Beklager. Nei, jeg skal ikke beklage det. For jeg har koset meg. Og håper du har gjort det. Så snakkes vi kanskje på Instagram i påsken, eller i hvert fall etter påske. For dere har en fantastisk påske, og jeg vil oppfordre igjen. Gjør en god dag for deg, og for en annen. Nå ringer telefonen, jeg skal ikke ta den, jeg skal bare slå av. Ja, gjør en god dag for deg eller for noen andre. Si noe fint. Det er jo litt vanskelig når man det så gøy. Jeg smiler jo ofte til folk og liksom hilser og sånn. Men med denne maska på, så kan du jo smile så mye du vil. Det vises jo ikke, så... Det å smile, gi et smil, bruker jeg å si. Men det funker jo ikke nå med den maska på. Så si noe fint, eller nikk i hvert fall, eller ja. Prøv å gjøre. Vi trenger litt positivitet og litt i hverdagen. Nei, nå ble det bare babbel. Tusen takk for i dag. Ha en superfin påske. Gå på ski. Spis kvikk lunsj, spis appelsin, kos deg med dine nærmeste, spill litt spill. Ok, takk for i dag. Tudelu!